Her i Tveit driver vi med regnskap og rådgivning. Og alle ulike former for økonomiske rådgivningstjenester da, til ca. 4000 kunder totalt sett. Vi har vært på Liaheia siden 1969. Og nå er vi blitt en stor organisasjon med 19 kontor. Så her har vi ca. til sammen 215 ansatte totalt i organisasjonen. Godt spredt over Vestlandet og fått et lite regionkontor i Oslo. Vi er med i Fikse næringsforening fordi at Fikse er et lokalt nettverk av små og mellomstore bedrifter. Veldig mange av kundene våre er i samme område. Vi trenger å være der pulsen er, der folk er sammen, der folk diskuterer, der ting blir satt i perspektiv og der beslutninger blir tatt. I tillegg så er vi med i Fikse fordi at vi tenker at vi trenger på en måte det nettverket selv også. Vi synes det er veldig kjekt å være med på Næringsliv, som er den årlige konferansen. Så vi tenker at Fikse dekker egentlig til ganske mange ulike behov, både i forhold til Tveit og i forhold til kundene våre.